Hassan fra Grønland, han trener i partnerhjem. Sparer med kompisen, thai-boksing er hans ting. Men så en dag, de møter noen på gata. De blir provosert, slå Hassan ned med batong. Hassan gikk mental, han forrød, han gikk av makt. Thai-boksing, hans våpen, de skulle få smake. Hans brede, han low-kicket og slo. Uten nåde eller bremse, de ble natta ned. Hassan tok sin hevn. Hassan var rasende, han hadde fått nok. De trodde de kunne utmyke han bare sånn. Men nå skulle de lære, aldri mer å prøve å krølle Hassan. Han var som en sint bie. Hassan gikk mental, han var rød, han gikk av makt. Thai-boksing, hans våpen, de skulle få smake. Hans brede, han low-kicket og slo. Uten nåde eller bremser, de ble nakka ned. Hassan tok sin hevn. Etterpå var han fornøyd. Han kjøpte sjokoladeplatene og iskrem, han feirer seier. Du skulle aldri mer plage, han hadde sin gulling på. Han var som en konge, respektert og fryktet. Han Hassan av, han var konge.